Jeg heter Vilde, jeg 17 år, og jeg jobber på Kiwi. Jeg fikk jobben, jeg gikk egentlig bare og spurte om han trengte hjelp. Og flaks for meg, så sa han ja. Og da trengte han hjelp, så da fikk jeg noen vakter. Så skulle han se litt utover da, om han hadde noe mer. Og etter det så ble jeg satt opp jevnlig hver onsdag etter skolen. Mine arbeidsoppgaver er vel for det meste å stable varer og hjelpe kunder. Og at ting skal se bra ut rundt på gulvene, og at det ikke skal ligge papp rundt overalt og sånn. Vi har veldig masse forskjellige kunder, det har vi. Det er veldig mange som kommer inn i butikken, og det første tar tak i deg og spør hvor er det og hvor er det, uten egentlig vært rundt i butikken. Så har vi veldig mange som også er veldig selvhjelpende, som klarer å finne ting selv. Så har vi jo masse forskjellige turister. Vi har jo både dansker og svensker og nederlendere og alt mulig. Så det blir jo litt å kommunisere med armer og bein og tegne og fortelle når man skal finne ting, men vi får det til. Det gjør vi. Vi har et veldig godt miljø, og jeg synes det er veldig, veldig koselig å jobbe her.